Nei, men spennende, så takk for at du kommer hit I dag. Ja, jeg kan. Intet menneskelig meg fremmed. Ja. Det jo det så mange ting jeg har lyst til å prate med deg om, altså filosofi, statsvitenskap, verden som var 2000 år siden, verden som I dag, Russland, det så mye å ta tak I. Mm. Men kanskje vi skal bare begynne et sted, la oss kaste oss ut I det. Hva med... Filosofi, jeg spent på det. Hva egentlig filosofi? Ja, da kan vi kanskje begynne med Bertrand Russell, som sa at en filosof, det en voksen person som ikke har sluttet å stille barnslige spørsmål. Ah, en som fortsatt vil tenke, en som nysgjerrig. Ja, en som, som stiller de spørsmålene som andre kanskje synes litt kjedelige og enerverende. Mm. At man har den viljen til å ta to skritt tilbake og spørre, det vi driver med det riktige? Kan det hende at vi tar feil? Riktig. Det jo utgangspunktet for kanskje veldig mye filosofi av det mer produktive slaget, da. Ja. Det ikke en slags, bare tenker høyt her, det det vi gjør på podcaster, men ikke det også en veldig sånn ydmykhet inni, ladet inn der, med at kan det hende vi tar feil, altså at man har en sånn feilbarlighet bygget inn der, med at jeg bare et menneske jeg kan ta, jeg tar ofte feil. Ja, altså, dette har jo ikke vært utgangspunktet for alle filosofer, naturligvis. Mm. Altså, det har jo vært nok av filosofer opp gjennom årene som har ment at de har sett lyset, og at... de har sett hvordan verden egentlig og at filosofien handler om å bare feste det som sant og riktig ned på papiret. Det finner vi jo blant annet hos middelalderfilosofene, ikke sant? Hos de kristne tenkerne I middelalderen fra Augustin og Boethius og fram til Thomas Aquinas, så finner du jo den type tanke, ikke sant? Altså at, ja, det finnes ett riktig svar på alle spørsmål og vi har jo fått tilgangen til de riktige svarene på alle spørsmål, nå gjelder det bare å få det ned på papiret før det forsvinner igjen nærmest. Det en sånn der søken der etter å finne ut hva alt dette hva verden, at man litt sånn prøv å finne ut av det på en måte som om man har en radio som gått I stykker og som frustrert over at jeg får ikke den til å virke, at det noe sånn der hva denne verden for noe, hva det vi driver med her, hva mennesker, hva livet, hva eksistensen, at den trangen til å, jeg må finne ut av dette her. Så mennesker har jo vært gjennom en utviklingsprosess. Og den norske filosofen Peter Wessel Zapffe sa jo at menneskene var litt sånn som den irske elgen som døde ut fordi gevirene ble bare større og større helt til nakken på voksne individer knakk. Og sånn døde elgen ut på Irland. Så derfor var det jo ikke noe elg på Irland, fordi de døde ut av seg selv. Ikke fordi at menneskene utryddet dem, men fordi at de liksom bare utviklet en del av seg selv til at resten av kroppen ikke kunne holde seg oppe lenger. Mm. Og Peter Wessel Zapffe sa jo at sånn det vel kanskje litt med mennesker også, at man... har liksom utviklet, at man har utviklet hjernen og tenkeevnen så mye at man står I fare for at menneskeheten bukker under fordi man har utviklet seg for langt og for ekstremt I en retning. Ja. Det var kanskje et veldig pessimistisk perspektiv på å begynne med, da. Men I det så legger vel Zapffe at det skal være, altså at det noe ved mennesker som gjør at vi ikke kan slå oss til ro med tilværelsen. Vi kan ikke slå oss til ro med det vi ikke helt forstår. Og veldig mye av det som finnes og foregår I verden jo vanskelig å forstå. Mm.
Og kanskje det skal være vanskelig å forstå? Kanskje den der søken er det som er hele greia, hele poenget? Ja, altså, det er jo ikke sikkert at det er noe poeng, da. Mm. Altså, selv om man kanskje i Norge og i den vestlige verden er vant til å tenke på seg selv som sekulariserte, ikke-religiøse, så lever jo den religiøse tenkemåten med oss likevel i akkurat det du sa nå, ikke sant? Det må være et poeng med tilværelsen. Ja. Ja, hvorfor det? Ja. Og i det hele tatt at jeg tenker den retningen, tenker den veien, at det er både grunnlag for det, at det er forutsetningene for det her, at samfunnet er som det er, at jeg kan stille de spørsmålene uten at staten kommer og følger med på meg, og hva er det du sier nå? Hva går du imot staten? Kina, liksom? Men jeg skulle jo inn på det, judeo-kristne kulturverdiarven, hvor stor grad lever den i samfunnet vårt i dag, selv om vi, på en måte, som du sier, kaller oss sekularisert, vi har ikke noe statskirke og sånn, men er det ikke veldig mye av den fortsatt innflettet i hvordan vi lever og tenker, uten at vi vet om det? Ja, og det er kanskje det siste du sa der som er kanskje det viktigste, uten at vi tenker over det, uten at vi vet det. Jeg pleier av og til å si at det er alt for lite bibelhistorie i norsk skole. Vi forstår ikke våre egne tenkemåter, vi forstår ikke hvor veldig mye av det, hvordan vi tenker, hvor det kommer fra. Og veldig mye av det vi omgir oss med, av det vi tror er selvfølgeligheter og faste talemåter, og veldig mye forskjellig, kommer jo nettopp fra den kristne kulturarven. Men det jeg merker er jo at det til hvert har blitt en ganske stor avstand mellom min generasjon, som faktisk hadde kristendomskunnskap og bibelhistorie på skolen, og som faktisk har lest i hvert fall det Nye Testamentet i løpet av skolegangen, og de som nå kommer inn på universiteter og høyskoler, og som ikke har den samme bevisstheten om hvordan de tenker på veldig mange områder kommer fra. Og det fører jo da til at jeg kan jo bruke da faste uttrykk og så videre, og så sitter det 50 studenter i salen og bare ser på meg, Og skjønner ikke at jeg har kommet med en allusjon til noe som står i Bibelen, eller noe som folk ved den største selvfølgelighet ville skjønt hvor kommer fra for bare en generasjon siden. Så altså, sekulariseringen har jo pågått i veldig lang tid, 5-6 generasjoner i hvert fall, men det er jo først nå unge mennesker ikke engang forstår hva kristendommen er, og hva i vår kultur som er derfra. Ord, stedsnavn, talemåter, faste uttrykk, språklige bilder. Og ikke minst verdier og prinsipper, sånn som kan man nevne for eksempel uskyldspresumpsjonen i justen vel, at du er uskyldig frem til det motsatte er bevist. Kan man si at det kommer inn der? Akkurat det er fra romeretten, da. Det er fra romeretten, ja. Så det er eldre enn kristendommen, faktisk. Ja, det er sånn. Ja. Men er det noen andre sånn konkrete ting som er liksom, dette her er kristen kultur her? Alt sånn faste uttrykk, ikke sant? Folk som går rundt og roper på både Gud og Jesus uten å vite hva det betyr. Ja. Ofte når jeg foreleser i filosofihistorien, så må jeg jo rett og slett ta kristendomskunnskap for grunnskolen på 20 minutter for at folk i det hele tatt skal kunne forstå hvordan menneskene i middelalderen og nesten helt opp til vår tid tenkte. At veldig mye av det de sier og gjør, det kommer og tenker, ikke minst, kommer fra et sted. Altså, den er ikke tatt ut av løse luften. Ja, men dette her,
elske din neste på en måte, og neste kjærligheten. Og... Ja, det er nok et mer spesifikt kristent ja. Budskap, ja. Men det er litt sånn innflettet i samfunnet vel, at man skal gjøre mot andre som du vil andre skal gjøre mot deg, gyllene regel, sånne type ting, ytringsfrihet, kan man si at det kommer noe ut der, og så... Ja, ja altså du kan si det å bry seg, det å ha det å... tenke på andre menneskers ve og vel. At man, hvis man ser noen som, hvis man går nedover veien, ikke sant, og ser noen som faller på isen, ikke sant, og så er det jo da ganske vanlig at folk styrter til og spør, går det bra, og hjelper vedkommende opp, og eventuelt ringer etter drosje, eller ambulanse, eller hva som helst, ikke sant. I et land som Japan, for eksempel, hvis vi går langs gata der, så er det jo en del ting som er annerledes på det punktet. For eksempel at det er helt vanlig å sove på gata. Aha. Også blant folk som har en seng å sove i og et hus og med nøkkel. Riktig. Altså, er man trøtt, så skal man bare, så legger man seg bare ned på gata. Og ofte ikke bare på en benk, men også rett og slett rett på fortauet. Og folk som går på gata i Japan, de skjønner jo dette her, ikke sant? Altså, de er vant til det, og de går rett forbi. Så, om det... hva det har med kristendommen å gjøre, ja, det kan jo være en diskusjon i for seg, men at det finnes den type kulturforskjell, det ville jo aldri skjedd i Norge hvis noen lå på fortauet med lukkede øyne. Det ville jo ikke bare gå rett forbi. Nei. Ja. Og det er litt sånn... Hvordan vi forholder oss. Ja, altså det er en slags forventning at man hjelper mennesker som man tror er i nød. Og den type holdning er jo ikke allmennmenneskelig. Og så kan man vel si dette med individet, at det ofte er viktigere enn gruppen, vel? Kan man si at det har med det judeo og kristne å gjøre? At man sier jo det på engelsk heter vel at hvert individ har et spark of the divine i seg, at vi er formet i Guds bilde, og derfor er individet, kan du si, nesten hellig, da. At det er vel individus, er det der, at det er noe som er udelelig, at det er... den viktigste byggeklossen i samfunnet, kan man si at det kommer inn der? Ja, men kanskje vel så viktig er det jo at kristendommen, i likhet med islam i hvert fall, og i noen grad også jødedommen, opererer jo med en dom. Ikke sant? Altså, det betyr noe hva du gjør i løpet av livet. Gjør du bra ting i løpet av livet? Tror du på de rette tingene, og så videre? Så kommer du til paradis eller himmelen eller hva som helst, ikke sant? Og hvis du gjør onde ting, og hvis du ikke tror på de rette tingene, så ender du jo opp et annet sted. Det er jo også en viktig kilde til denne vestlige individualismen. I andre kulturer og religioner hvor dette individuelle domsaspektet ikke er så fremtredende, så blir det jo på en annen måte. Trenger ikke dra lenger enn til østlig kristendom, til de ortodokse kirkene, som ikke har et sånt begrep om helvete, sånn som man har i katolsk og protestantisk kristendom, hvor den som da ikke kommer til Gud er bare i en sånn tilstand av mørke, av å ha vendt seg vekk fra Gud. Denne Dantes inferno, helvete med ild og svovel som brenner og evig tortur for de ikke-troende, det er jo et vestlig konsept. Og det er selvfølgelig, har jo noe å si for, altså, livsholdningen preges jo av de tingene man går rundt og tror på, av disse mer overnaturlige tingene. Ja, det vil jo prege livet hvis du hele tiden tror at storebror ser deg, på en måte, at det er litt det aspektet, at Gud ser hva enn du gjør. Du er aldri helt alene.
Jesus ser deg selv når du sitter på do. Ja, nettopp. Ja. Altid med det. Ja. Men vil du si at blir samfunnet vårt bedre av å bli sekularisert, eller blir det verre? Det veldig grove sånn, trekk å si, kalle det bedre eller verre, sånn etisk. Men hvilken retning går vi på en måte? Altså, det kan jo være noen ting som blir bedre, og andre ting som, som ikke blir fullt så bra. Mm. Vi har jo denne individualismen med oss videre, selv om samfunnet sekularisert, men ja. Da dukker den jo da mer opp som en form for egoisme og narsissisme. Ja, det selvsentrerte. Mm, Instagrammen. Ja. og det er nok ganske det er en form for fortsettelse da, kanskje enda mer radikal individualisme enn det man finner i tradisjonell kristendom da. Men er det en fare for at alle disse verdiene som det judeokristne ga oss også blir borte etter at de bare er med oss akkurat nå fordi de er med på samlebåndet kan du si og, som en effekt av det vi hadde med en aktiv tro, en statskirke, et samfunn. Men at det også kommer til å bli borte fordi vi ikke har selve opphavet til det lenger, at det blir borte fordi vi har glemt hvordan vi, hva vi dyrket for å beholde det. Ja, det var jo et veldig stort spørsmål, ja, men det er klart at veldig mange av de tingene som vi omgir oss med, og som ikke har noen selvstendig begrunnelse, ja. som blir tomme ritualer. Ja, aksiomatiske, bare postulater liksom, sånn er det. Også. Døde vaner, de kan jo etter hvert forsvinne og dø, og du ser vel kanskje tendenser til det i samfunnet, altså at vi har jo ikke fått et postmaterialistisk samfunn, snarere tvert imot så har vi jo fått et supermaterialistisk samfunn, hvor dette med å vise status, det å vise at man er vellykket, ja. Er mye viktigere enn noen gang før, og at den formen for irreligiøsitet eller postreligiøsitet som man ser i et land som Norge, man tar egentlig alle de verste og minst charmerende sidene ved protestantisk kristendom og kjører det opp på volum 11. Mm. Men kommer det som en effekt av fravær av religion? At du da ser det for sånne ekstreme utslag på selvopptatthet og individualisme? Og, fordi vi mennesker trenger den idé liksom at mennesker trenger noen verdisystemer, vi trenger et eller annet, og i fravær av det, ok, så griper vi et eller annet. Og en ideologi her, en woke-ideologi der vi... Det byttes ut i fravær, i det vakuumet som skapes når det ikke er noen religion, så må vi ha noe annet. Ja, altså, alle mennesker trenger nok noe ved tilværelsen som, om ikke det gir tilværelsen mening, så gir det i hvert fall noe å holde på med, så at man slipper og tenke på de vanskelige tingene. Et trossystem. Ja, og det kan være hva som helst, ikke sant? Det kan jo være et fotballlag, eller det kan være det å lese bøker, det kan, altså veldig mye kan brukes til liksom å holde oppmerksomheten bort fra det ubehagelige og potensielt angstgivende ved livet da. Ja, for det er det kanskje religionen har fylt som rolle også, at man har hatt noe å holde fast i med at verden er så vanskelig, det er tragedie, det er sykdom, det er sult, men vi har i hvert fall religionen å holde fast ved. Men man har noe å rope på når det går ille, når man tar hammeren og slår hardt på sin egen tommel, hvem eller hva roper man på da? Roper du opp eller ned? jo, men det er ikke sant. Altså, det handler jo om at vi mennesker, vi trenger jo et eller annet da, som er... Utenfor oss selv? Ja, det trenger ikke være det. Nei. Eller altså, dypt inn i oss Ja, men også
Altså det finnes jo nok av overfladiske mennesker her I verden ja. som ser ut til å holde fast ved seg selv og ja. Sin egen vellykkethet ja. Eller troen på egen vellykkethet ja. Men det ikke sikkert de så bra for andre mennesker Nei Fungerer for dem selv Ja, men ikke sant altså, det, mennesker kan jo ende opp med å tro på veldig mange forskjellige ting men du ser det hele tiden at det er nok et behov mennesker har som av og til hos noen kan tilfredsstilles av religion, det å ha noe å gjøre det at livet får en eller annen form for faste rammer, at man har noe, ja. Noe som man kan gjøre I bestemte situasjoner så at man slipper å finne ut av tingene ja. Selv da. Lediggang er roten til alt ondt ja. Han som sa Jo, men ikke sant, altså det jo det veldig mye ja, mentalhygiene I det, ja. å la seg styre av regler og tradisjoner. Ja. Ja, det jo det. Og det blir trygghet jo mer sterkere rammer du har, jo mer frihet får du innenfor de rammene. Ja, det ser du kanskje når, i et samfunn som Norge I dag da, hvor det ofte hvor folk ikke har så veldig sterk kontakt med en bestemt måte å løse disse tingene her på, så får du jo etter hvert en veldig sånn der voldsom variasjonsbredde da. Ja. Og hos noen hvor denne lengselen etter faste rammer aller sterkest, ikke sant, så det jo nyreligiøse bevegelser og folk som konverterer til den ene med religionen mer eksotisk enn den andre. Pastafari. For eksempel, ikke sant? Men også, ikke sant, mer sånn vanlige valg, altså islam, buddhisme, you name it, altså hva som helst, bare det gir meg en eller annen ramme. Ja, I tilværelsen. Altså, religion, altså av og til så er jo etymologi veldig opplysende. Mm. Religion betyr jo noe sånn som det som binder tingene sammen. Ja. Og det trenger ikke være en gudstro eller troen Nei. På noe overnaturlig ikke sant? Altså, du har jo liksom klanen som synger Vålinga, du min religion ja. Og det jo det på samme måte ikke sant? Altså, det noe som gir rammer, fellesskap det liksom et system som gir oss et forsøk på svar på de dype tingene I livet som livet ellers ikke gir et svar på død og liv og godt og ondt og alle de der dype tingene som man ikke snakker så mye om ellers kanskje I samfunnet nå for tiden, spesielt godt og vondt vi sier jo ikke at folk onde lenger, vi sier at de syke det en sånn sykeliggjøring av ondskap for eksempel, opplever jeg at hvis det for eksempel en morder eller terrorisme eller drap eller, ja han var nok syk og han var nok det en sånn forsøk på å forklare ting uten å gå inn på sånne type symboliske eller mytologiske eller religiøse språk. Ja. Hvorfor har vi beveget oss bort fra det, tror du? Å snakke om godt og ondt, det I forbindelse med at vi blir mer sekularisert, at vi liksom, vi vil ikke ta I de tingene der, eller vi redde for det og gå inn I det? ja, altså, det handler vel kanskje om at man ikke nødvendigvis har noe veldig sterk forståelse av disse ordene da, hva det vil si å være god eller ond og at man derfor griper til noe man forstår blir mer forutsigbart på den måten for deg selv at det håndfast og så det vel kanskje et utslag av rasjonalistisk samfunn at vi legger veldig mye vitenskapen til grunn for forståelsen vår og jeg husker under Breivik-saken så var jo en Randi Rosenqvist var jo en av de psykiaterne som var sakkyndig åpnet og da husker jeg de pratet om at jeg vet ikke hvor det var men det var en eller annen sammenheng hvor hun ble spurt om tror du han syk han Breivik det sykdom og så sa hun vet du hva kanskje han bare ond ja Det var litt interessant at det var, der kom den ondskapen din. Kanskje noen mennesker bare onde, rett og slett. Så ikke har noe med sykdom å gjøre. Det bare ond. Ja.
Jeg har sagt på en annen måte da. Mm. Altså det jo ingen tvil om at Breivik var og sannsynligvis spikspennende hjernen, mm. men om han gal I en medisinsk psykiatrisk forstand av ordet, det vel kanskje mer uvisst og kanskje noe vi bør overlate til ekspertisen og, og uttale seg veldig bastant om. Mm. Men det man kanskje kan si når man stilles over for den type eksistenser da, mm. som gjør sånne ting, og Breivik jo ikke alene, det jo mange som har blitt slike ensomme ulver, terrorister som bare plutselig bestemmer seg for å gjøre et eller annet, og det kan jo være mer eller mindre innslag av psykiatriske diagnoser I den mixen også. Alt fra piloten som styrtet ruteflyet sitt I Alpene, og som påstod at han hadde gjort det på oppdrag for IS, men de hadde jo ikke hatt noen kontakt med han. Til liksom sånne folk som da Breivik eller Charles Tarrant på New Zealand som var inspirert av Breivik eller andre som har vært inspirert av dem begge I ettertid, for eksempel Philip Manshaus. Nå var jo ikke han så han fikk jo ikke tatt med seg så mange han da, men det klart at alle disse ensomme ulvene som driver med selvradikalisering det jo åpenbart et problem og her vi kanskje inne ved den største svakheten ved vårt samfunn, tror jeg da vårt største folkehelseproblem, og kanskje også et betydelig sikkerhetsproblem for samfunnet, det jo ensomhet. Mm. Vi liker hverandre ikke lenger. Mm. Den individualismen som kanskje var svært nyttig for samfunnet på et tidspunkt, har etter hvert blitt så ytterliggående. At folk I stadig mindre grad tåler å bo under samme tak som andre mennesker. Halvparten av husholdningen I Oslo består av én person. Og stadig flere andre land også, så ser man jo sterke tendenser I retning av det, at folk blir mer og mer ensomme. Det jo forskjell på det å være alene og det å være ensom. Da. Man kan godt være alene og bo alene uten å være ensom. Mm. Men den formen for uønsket ensomhet, det kanskje vårt aller største folkehelseproblem. Mm. Og det ingen som snakker om det, rett og slett fordi at man har jo ingen løsninger på problemet, og man vet egentlig ikke helt hvordan man skal gripe det an heller. Mm. Så det blir mye enklere å løse de problemene som man vet hva og kan forholde seg til. Vi jo sosiale som mennesker, vi trenger hverandre. Mm. Helt fra man nyfødt til man gammel, så vi fungerer jo ikke alene, helt alene. Det veldig få mennesker som gjør det. Men hva kan du si, hvorfor tror du samfunnet har gått den veien, at folk blir mer og mer ensomme? Eller har det alltid vært ensomhet på den måten som nå, eller det I større grad, og I så fall hvorfor? Ensomhet har nok blitt et mye større problem I vår egen tid enn det har vært før, rett og slett fordi at tidligere så kunne man ikke overleve uten andre mennesker. Ja. Nå kan man jo gå på jobben et eller annet sted, kanskje til og med ha hjemmekontor, heve sin lønn og ikke nødvendigvis snakke så veldig mye med dem man jobber sammen med, og sitte hjemme og heller ikke der snakke med noen. Mm. Og til slutt så blir det jo lenger tid det går, jo vanskeligere blir det å bryte ut av dette her også. Mm. Og veldig lett så kan man jo da bli offer for de som tilbyr en eller annen mening ved tilværelsen. Mm. Ja, et fellesskap. Ja, hva som helst egentlig. Ja. Og hvis ikke
samfunnet tilbyr den type fellesskap, ja, så det andre som kommer til å gjøre det i stedet. Det en rolle som religion tilbød i mye større grad før, kanskje? At man ikke fikk den ensomheten, for da hadde du i hvert fall liksom kirken å gå til, eller du hadde fellesskapet ditt der, eller det en, det et utslag av, enda, av sekularisering det også, ensomheten? Ja, det går det vel kanskje an å si, at uten, altså, og jeg tror ikke det handler om så mye som om religion eller om troen på det overnaturlige, men at man hadde en del av samfunnet, statsapparatet i Norge da, men også liksom mer sånn frivillige organisasjoner i andre deler av verden, som hadde det nærmest som et sånn spesialfelt å være der når ingen andre var der, og løse de oppgavene som ingen andre syntes var interessante å løse. Ja. Altså, hvis du reiser rundt i muslimske land, for eksempel, så er det jo ikke noen statskirke. Veldig mye av det som foregår av organisert religion, altså den lokale nabolagsmoskeen, er jo i bunn og grunn en frivillig organisasjon. Ja, de får penger fra stiftelser og fra Saudi-Arabia og andre muslimske land med mye penger. Men de er jo der også som en institusjon som løser de problemene som andre ikke løser. Mm. For eksempel så er det jo fast takst at hvis en mann da særlig blir kastet ut hjemmefra av kona si, så er det jo liksom i moskeen man overnatter. Mm, riktig, da har du sted å gå. Ja. Men var det kanskje enda mer fokus på familie og familieverdier og fellesskap og sånt noe før, kanskje i Norge, eller enda større grad i andre land enn i Norge, at du hadde med det før? Kanskje fordi, sånn som du nevnte, at man trengte det, man trengte hverandre i mye større grad, at du ikke trenger hverandre i like stor grad nå med kunnskapssamfunnet, med internett, med teknologi, med bøk og dra noe sted, som du sier, og sitte hjemme og jobbe. Er det et utslag av det også, av industrialiseringen, av teknologi, av alt det digitale? Det er liksom ensomhetsskapende? Sosiale medier har jo forandret samfunnet ganske betydelig på bare 15-20 år. Ja. Måten vi omgås på. Mm. Hvordan man får kanskje tilfredsstilt noen behov for menneskelig kontakt på den måten, ved å kjefte på hverandre i kommentarfeltene. Ja. Heller enn å snakke med naboen. Mm. Det blir sånne små ekokammer. Ja. Apropos det å sitte og kjefte hverandre på tastaturfelten, jeg hadde han Fredrik fra konspirasjonspodden her på, som gjest her om dagen. Da snakket vi om det, hvorfor oppstår det masse konspirasjonsteorier, og hva er det som gir grunnlag for at det vokser frem? Og da pratet vi om nettopp det at folk sitter alene, og da har du ikke noe sosial korrigering å spille ideene dine på, hvor folk kanskje til vanlig hadde sagt at du er gæren som tenker sånn, jeg er litt gæren som tenker den veien der, kanskje jeg ikke burde tenke sånn. Og hvis du bare sitter sånn alene, så vokser de ideene seg veldig store når du har et ekokammer som du sitter i, at det også spiller inn der, da, med, hvor du ikke får noe korrigering, noe korreks, noe innspill, og at det også skaper en sånn ensomhet. Ja, altså, ekstreme miljøer, enten det er politiske eller sånn konspirasjonsteorier, eller alternative grupperinger, liksom, sånn nyreligiøse bevegelser og så videre. Uansett hvor sært det er det du måtte tro på, så finnes det 50 andre mennesker et eller annet sted i verden som tror på det samme som deg. Mm. Og før, inntil ganske nylig, så var det jo en kjempejobb å finne fram til meningsfelle hvis man mente litt rare ting. Brevvenner med de 50. Ja. Jo, men ikke sant, altså, hvis man ser på for eksempel norske nynazister på 70-80-tallet, ikke sant, hvor det var et til dels et sånt betydelig
nynazistisk miljø, ikke sant? Altså i betydningen et par hundre aktive nynazister. Ja, så var jo de fullstendig avhengige av å bruke veldig mye tid på nettopp å skrive brev til hverandre, ringe til hverandre, ta bussen til hverandre. Og hele tiden ja, sende sånne nyhetsbrev til hverandre, eller, eller rett og slett bare møtes. Så det var jo jobb å være nynazist på 70-tallet. Nå kan man, uansett om man mener at verden er styrt av øgler fra verdensrommet, sånn som Durek Verrett, eller om man mener at ja, egentlig hva som helst, så finnes det en eller annen gruppe på Facebook eller Twitter eller hva som helst som hvor du kan finne dine meningsfeller. Ja, ja det gjør det. Og det er som du sier, det er ikke så mye jobb lenger å bare sitte der, og så får du det bygget opp under alle de ideene. For uansett hvilken idé du har, så kan du finne en andre som har hatt den ideen på nettet. Og da får du en viss sånn bekreftelse. Jeg tenkte på at vi mennesker kanskje ikke genetisk er tilpasset ennå den enorme utviklingen som har skjedd digitalt og teknologisk, i forhold til hvor fort mennesker tilpasser seg da. Hvis vi tenker på 100 000 årene mennesker har levd, at det går ganske sakte utviklingen, så vi rekker å på en måte catche opp og tilpasse oss genetisk, fysiologisk, psykisk. Mens nå det skjer så utrolig fort at vi henger ikke med, det toget bare løper fra oss, og vi er ikke tilpasset å kunne skjønne, sånn som du sier da, de 50 menneskene som kanskje er enige med deg, det rater jo forholdet da. Det fremstår som veldig, 50 mennesker er enige, det er jo kjempebra, da må ideen min være riktig. Vi forstår ikke de proporsjonene da, med at vi kan nå ut til så ekstremt mange mennesker i forhold til hva liksom, vi kunne før. Liksom, tidligere tiders ekstreme bevegelser, de trengte entreprenører, de som var villige til å bruke all sin tid, ikke bare fritida, men også all sin våkne tid, på å bygge opp en eller annen bevegelse. Ofte så man jo også det at det var veldig mange som var innom den type bevegelsen, enten det var nynazistene på 70-80-tallet, ikke sant? Altså veldig mange mennesker som var aktive i det miljøet, var det i noen år, og så plutselig så fikk de seg jobb og kone og barn, og så var det ikke så like moro lenger, og så sitte nede på nærradioen Night Rocket her i byen, ikke sant? Eller, ja, det var ikke så veldig morsomt lenger. Det var liksom noe man ofte vokste av seg. Samme ser du, ikke sant, med AKP-ML noen år tidligere, altså også det, ikke sant, på alle måter en ekstrem bevegelse, langt utenfor allfarvei i det norske samfunnet, men likevel, ikke sant, altså det var jo en periode hvor AKP-ML var de aller tøffeste gutta og jentene på Blindern og sånn studentby og sånne steder. Og det er klart, for unge mennesker så er det en veldig, veldig attraktivt å være sammen med de tøffeste gutta og jentene, men så plutselig, så, for de aller, aller fleste, så gikk det jo bare et par år, og så, uten at man nødvendigvis kanskje formaliserte sitt medlemskap i en eller annen, et eller annet politisk parti, eller religiøs sekt, eller lignende, så bare skler man ut av det igjen. Nå blir det jo mye enklere på grunn av teknologien. Så blir det mye enklere å være deltidsekstremister. Man kan holde på ekstremistiske synspunkter og sympatier, også dersom man etablerer seg. Dette var jo et fenomen vi så allerede på 1970-tallet, ikke sant? Altså, Bader-Meinhof, Røde Armé-fraksjon i Vesttyskland, de var jo ikke mer enn noen titalls personer, 20-30 personer på det meste kanskje, som var aktive, som gikk rundt og sprengte bomber og så videre, kidnappet mennesker og var heltidskriminelle. Men de hadde jo et omland av det som ble kalt for
weekend-terrorister. Mm. Folk som var leger, bokhandlere, hva som helst, og som kunne tilby medlemmene av Baader-Meinhof-gjengen ly og forsyninger og hjelpe dem med penger og så videre. Mm. Men som fem dager i uka levde helt normale liv. Mm. Det har det nok blitt mye mer av i vår tid, fordi man kan da være, gi utløp for sine ekstreme sympatier i noen timer på nettet, en sen kveldstime, og så kan man leve helt normale, gjennomsnittlige liv resten av uka. Jeg lurer på, dette med verdier, er vi, når man spør mennesker, eller hvis man spør hvem som helst, da, hvis man spør, sånn, hva er dine verdier? Jeg tror ikke det er så mange som har tenkt over, har et sånn bevisst forhold til hva sine egne verdier er. Tror du det var mer av det før, at man hadde mer sånn, er det en gammeldags greie å tenke på hva er verdiene dine, hva er viktig for deg? Sånn som lojalitet, ærlighet, solidaritet, og det, sånne type ting. Jeg tror ikke det er så mange som har et aktivt og bevisst forhold til det. Jeg vil vel kanskje heller si at de aller, aller fleste mennesker i verden går gjennom livet uten nødvendigvis å tenke særlig dypt på disse tingene. Mm. De aller, aller fleste mennesker tar farge av sine omgivelser. Altså, de tilhører den samme religionen som sine foreldre og naboer og arbeidskolleger. De stemmer på det samme politiske partiet som sine foreldre, naboer, venner. De mener ofte de samme tingene som sine nærmeste omgivelser. Ja. De tror på de samme tingene. Ja. Og tenker aldri tanken om at dette her kunne vært annerledes. Ja. Hvor tror du verdier kommer fra? For det er vel noen verdier som er ganske sånn universelle, uavhengig av hvilken kultur, religion du har i verden. Sånn som, det er ingen som lærer opp barna sine til å si at det er en god idé å lyve. Du burde lyve mer, du burde lyve gjennom oppveksten og gjennom voksenlivet, da kommer du lengst. Altså det er noen som er sånn, jeg tenker at det er ganske universelt, da. Ærlighet for eksempel. Men hvor kommer det fra, og kan, underspørsmål til det, kan mennesker skape sine egne verdier, eller må de oppdages som noe eksternt? Av mennesker? Ja, det er vel kanskje litt begge deler, tenker jeg. Ja. Jeg tenker at en god del av de tingene som de fleste av oss oppfatter som ganske verdifulle, frihet, vennskap, rettferdighet, velvære, det er verdier som er allmennmenneskelig i den forstand at det er en del av det å være menneske og ønske seg mer av disse tingene. Altså personer som er helt uinteressert i å ha et noenlunde behagelig liv, som oppsøker smerte og skader og altså et sånn type menneske som det sikkert finnes en god del av rundt omkring i verden, de blir jo ofte sett på som litt utenfor normen. Og kanskje i noen tilfeller så føler til og med samfunnet behov for å beskytte både seg og ikke minst dem selv fra, altså at man både beskytter andre og dette individet selv fra tanker som er langt bortenfor det gjennomsnittlige. Og så ja, det er nok en del ting som er allmennmenneskelig, eller i hvert fall nesten allmennmenneskelig. Ønske om å kunne være med og avgjøre hva som skjer. Ønske om at man i hvert fall av og til skal ha det relativt greit og behagelig. Ønske om å ha gode forhold til andre mennesker. Alt dette her er nok såpass allmennmenneskelig at vi kan si at det er noe
At, at ikke det bare et sånn tilfeldig kulturprodukt, eller noe som noen mennesker har funnet på, men at vi finner mye av det som vi oppfatter som verdifullt, det finner vi jo også igjen i en eller annen form. I de mest avsidesliggende og spesielle kulturer som er i det hele tatt blitt katalogisert av antropologien. Mm. Det er et, altså uansett hvor langt du reiser til den ytterste, den økende ø i Polynesia, så finner du noe som moderne mennesker fra vestlige land kan nikke gjenkjenne til. Ja. Selv om det er en steinalderkultur uten kjennskap til hverken keramikk eller metall eller lignende, så er det er noe der som, ja. som gjør at man har noe felles. Det var det som gjør oss til mennesker på en måte. Konseptet mennesker er vel det, nettopp det, kanskje samvittighet å ha. De sier vel det at samvittighet er den eneste moralske følelsen vi har, som er ren, som går på det, at det, og hvis man mangler det da, så faller man fort utenfor samfunnet, sånn psykopater og sånn, som mangler den biten. Dette er jo utenfor dette menneskebegrepet, nesten de melder seg ut av menneskeheten, kan du si, at det er en del av konseptet. Samtidig så kan jo omstendighetene gjøre at mennesker blir utvikle personlighetstrekk da, som kan være ganske vanskelig å håndtere for andre. Psykopater, som du sier, det er jo altså alle disse psykiatriske diagnoseordene, det er jo ting man skal være varsom med. Mm. Ofte så har jo noen av disse ordene endret innhold når de har gått inn i det allmenne ordforrådet. Psykopat er jo et sånt ord. Mm. Men det man opprinnelig mente med psykopati, det var jo folk som utviste en eller annen form for hjerneskade, som hindret dem i å ha medfølelse eller empati med andre mennesker. Og sånne individer finnes jo. Mm. Mennesker som har en fysisk skavank, mm. som gjør dem ute av stand til å sette seg i andre menneskers sted. Mm. Det er jo det, ikke sant, det opprinnelige begrepet psykopati. Men kanskje vel så interessant er jo de andre, de som har lært seg å ikke ta hensyn til andre. Ja. Det som noen ganger kalles for sosiopater. Ja. Mm. De som ikke har en fysisk målbar hjerneskade, men som på grunn av at de har levd i ekstreme forhold over lang tid, rett og slett slutter å bry seg om andre mennesker fordi de må bruke all kraft og energi på å overleve selv. Mm. Og det finnes det jo eksempler på, både fra psykologien og fra antropologien, har man jo massevis av eksempler på mennesker og grupper av mennesker som har levd under så ekstreme forhold over så lang tid, at de rett og slett må slutte å bry seg om andre som kan bli en belastning, og som kan hindre dem selv i å overleve. Mm. Og man trenger ikke gå lenger enn til Norge i middelalderen og tidlig nytid for å finne eksempler på det. For eksempel på foreldre som satte barna sine ute i skogen. Dersom de hadde mistanke om sykdom som ville gjøre vanskelig for dem selv og deres andre barn å overleve. Mm. For sånn var, så brutal var verden den gang, ikke sant? Altså, hvis noen måtte bruke veldig mye energi på å ta vare på andre mennesker med kroniske sykdommer, av en eller annen forstand, Så var det kanskje ikke regningssvarende å gjøre det. Mm. Og det å i det hele tatt tenke på den måten er jo et produkt av realiteten, ikke sant? Av fattigdom, av at man rett og slett ikke har noen reserver å tære på. Så interessant hvordan etikken kan være så relativ i forhold til den perioden man lever i, den kulturen man er i. Sånn som at, jeg husker,
var vel gamle grekerne det, at det var en vanlig greie når du nådde sånn, var det 70-80 års alder, at da fant man en høy klippe, og så hoppet man av den, så det ikke skulle være til belastning for, for samfunnet ellers. Man hadde jo det i Norge også, med etterstupe. Ja. Forskjell mellom nordmenn og, og, og grekere var jo at grekerne tok seg en ordentlig fyllefest først og, og gjorde det til en gjorde det til, nærmest til en, en, en feiring av livet mens, mens i Norge så var det kanskje mer sånn der deprimerende og tungt og tragisk var det vikingtiden eller? Alle gråt. Ja, det, ja. Det er rart hvordan etikken har utviklet seg sånn at vi har en helt annen tankegang rundt de tingene nå enn da, hva er det etikk, hvorfor utvikler etikken vår seg, hvorfor ikke den bare statisk og at vi opplever det som riktig og det som galt? Altså det kan jo hende at ikke nødvendigvis at oppfatningen om rett og galt endrer seg så veldig mye, men kanskje muligheten til å gjøre det gode endrer seg. Altså hva man har fått til de siste 100-150 årene, altså av rene teknologiske framskritt som gjør det mulig å gjøre ting som man bare kunne drømme om tidligere. Redde menneskeliv i en massiv skala. Mm. Altså, det er jo fortsatt sånn at millioner av mennesker rundt omkring i verden dør av sykdommer som kunne vært behandlet med helt ubetydelig innsats. Tuberkulose. Mm. Tuberkulose, malaria, som kan behandles med nett over sengene til folk, ikke sant? Som koster kanskje noen øre å produsere. Mm. Blindhet, som kan kureres med ampuller med A-vitaminer, som koster 2 øre å produsere. Mm. Barn som dør av diaré. Mennesker som kunne få mye bedre liv hvis de bare hadde tilgang på en lommelykt, sånn at de kunne vaske seg. Rent vann. Ja, altså, det finnes jo massevis av menneskelige lidelser rundt omkring i verden som kunne vært unngått med enkle og veldig billige metoder. Samtidig som at det også er mange mennesker som lever i dag, takket være at noen har grepet inn. FNs matvareprogram, for eksempel. Man regner jo med at utviklingen av ny landbruksteknologi etter 1950 har reddet kanskje 1,5-2 milliarder mennesker fra sultedøden. Ja. Det er jo ikke... Altså, ganske mye å tenke på. Jeg tenkte på det begrepet med moralsk relativisme. Kan man si at det er mye av grunnlaget for at vi opplevde sånne forferdelige ting som Nazi-Tyskland og Holocaust og sånn, at man kan bare velge litt selv hva som er rett og galt, og hvis man snur litt på det og ser litt annerledes, så er det jo hensikten helliggjør middelet type tankegang og så må vi jo bare bli kvitt jøder og sånt som Hitler tenkte. Og at man bare kan velge litt her og der med hva man legger til grunn for hva som er rett og galt, at det ikke finnes noe objektiv standard for det, at det er litt opp til deg selv. Ja. Den britiske filosofen Jonathan Glover sier jo i sin vidunderlige bok om det 20. århundre, Humanity, a Moral History of the 20th Century, så sier han jo at det selv om Mao drepte adskillig flere mennesker, og Stalin som en god nummer to, og Pol Pot som i løpet av 3-4 hektiske år klarte, og hans støttespillere klarte å myrde en tredjedel av befolkningen i Kambodsja. Altså, et land med 8 millioner mennesker, og så klarer man å drepe 2 millioner i løpet av 4 år. Mm. Altså, det er en sammenhengende voldsorgie som det er vanskelig å forestille seg. Mm. Likevel, sier Glover,
så stirrer vi inn I et enda dypere mørke når vi betrakter nazismen og holocaust. Altså at selv om antall dødsoffere er høyere andre steder, så det noe ved nazismen og ved holocaust som enda mørkere enn noe annet. Mm. Når man liksom ser I dødsleirene, man lager såpe av offrene. Mm. Lampeskjermer. Og ja, I det hele tatt, ikke sant? Altså, det å så gå inn I Kanada, som det heter, lagrene for de tingene som kom til Holocaust sammen med offrene, eller til Auschwitz sammen med offrene. Ikke sant, altså disse fjell av kofferter og sko og briller og løstenner og hva det skal være. Ja, det noe, det noe, ja, det som Glover sier, at dette her det stikk motsatte, antipodene av det vi ønsker å være, sier han. Mm. Dette her altså dette virkelig, altså på et eller annet nivå så kan man jo forstå Mao, Stalin som gjorde alle disse grusomme tingene de gjorde, men det var et eller annet lyst og ledig budskap, en eller annen framtidsdrøm, en utopia. Nazistene hadde jo ikke engang det. Nei. Du ser kanskje noe av det samme når du nærmere vår egen tid betrakter IS, den islamske staten. Hvor du ser liksom at propagandaen handler om vold og tortur og drap. Altså, kom til oss, så kan du voldta alle de barna du bare orker å voldta. Brutalitet for brutalitetens skyld. Ja. Det kanskje, altså det nærmeste man kommer nazistene er vel IS. Det det nærmeste du kommer ondskap på, kanskje I sin reneste form, hvis man skal begynne å snakke om den typen konsepter. Så vil jeg si at hvis man trenger noen bevis for at ondskap finnes, så det beste beviset vi har. Ja, altså, man kan gå kanskje på en enkel definisjon på ondskap, ville vel kanskje være å si at man med hensikt og vilje skader noen for å skade dem. Ja, altså, uten noen annen mening. Det bare, det den eneste grunnen. Mm. Man har ikke noen sånn henvisning til noe sånn... målet, helliger, midlet, tankegang. Det bare skade andre for å skade andre. For gleden av å skade andre. Man gleder seg over å drepe og voldta og torturere. Man gleder, altså, små barn som gleder seg over å rive vingene av insekter. Jeg lurer på, nå var det Carl Gustav Jung, jeg tror det var han, jeg ikke helt sikker, men det var en som sa I hvert fall at skille mellom godt og ondt går som en rød tråd nedover et hvert menneskes hjerte. At vi alle sammen har, ondskapen ikke der ute, ondskapen I oss alle, og vi må selv velge mellom den hver eneste dag. Fordi tyskerne, nazistene, alle sammen, alle disse menneskene, de var mennesker, akkurat som deg og meg, som alle andre, og de må velge selv. Man må velge selv hvilken retning man tar, om man velger ondskapen eller lyset. Og det blir for lett å plassere ondskapen der, liksom, ja, nazistene, de var onde, ja, men Mao, de var onde, de. Ja, men vent litt, de var jo mennesker alle sammen. Det ikke sannsynlig at så utrolig mange mennesker var noe helt annet enn meg selv, noe diametralt annerledes enn det jeg og det jeg laget av. De mennesker som meg, de valgte det de valgte, de var bevisste, og ikke det også da et bevis for at vi har kapasitet til begge deler I oss som mennesker. Vi har kapasitet til ondskap, vi har kapasitet til godhet. Og at vi da, friheten vår, tankefriheten vår og bevisstheten vår på en måte det som
det som penser oss på den ene eller andre kursen? Jo, altså, det finnes mennesker som er onde. Mm. Og så finnes det mennesker som gjør onde ting uten selv å være onde. Mm. Og det klart, den sistnevnte kategorien nok mer tallrik enn den førstnevnte. Mm. Ja, det finnes folk som finner glede, nytelse, tilfredsstillelse i å se andre mennesker lide. Men de aller, aller fleste som gjør onde handlinger, de er ikke av den typen. Mm. De kan være overbevist om at de gjør det gode. At det de gjør er grusomt, men nødvendig, som Breivik sa under rettssaken. Mm. At de rett og slett ikke har noe valg. Mm. At det de gjør er egentlig godt, for det de gjør er jo å skape en bedre verden. Mm. Ved å utrydde en eller annen gruppe av mennesker. Mm. Eller sørge for at menneskehetens fiender, indre fiender, får som fortjent. Mm. Veldig mange sånne mekanismer ute og går. De aller, aller fleste av dem som begikk overgrep, massedrap, under holocaust, var jo ikke psykopater, psykiatriske tilfeller, eller noe sånt. De var, som Harald Welzer sier i hans bok, han er tysk psykolog, helt normale mennesker. Mm. Helt normale mennesker kan bli massemordere, ja, sier han. Mm. Og de kan bli det uten å miste sin normalitet. Ja. Det de gjør er ikke umoralsk. Det er uttrykk for en annen moral, sier han. Mm. Og hvis du da lever deg inn i et verdensbilde hvor en eller annen gruppe er dine fiender, menneskehetens fiender, enten det er jøder eller tutsier eller hva det måtte være, så hvis man ender opp med å tro dette fullt og fast, så blir det på mange måter det er i hvert fall Welzers poeng da, så er man inne i, altså man er moralsk i en forstand, altså man har et verdisyn, man har et begrep om godt og ondt, og man er overbevist om at man gjør det gode når man bidrar til det som andre mennesker oppfatter som den absolutte ondskapen. Mm. Men kan man kalle det en slags moralsk relativisme, at du bare velger det litt selv, at dette her er det som er moralsk, for jeg velger det? Altså, man kan jo godt mene at noen mennesker kan ha sterkt avvikende oppfatninger om hva som er rett og godt, rett og feil, eller godt og ondt, uten at man dermed mener at de har like rett som en selv. Mm. Så det er jo, altså, man kan godt anerkjenne det faktum at noen mennesker har skrudde oppfatninger om rett og galt. Mm. Uten at det gjør en til en relativist. Ja. En relativist er jo en som mener at jeg tror på det, og du tror på det, og vi er like bra begge to. Mm. Det er relativisme i en sånn egentlig forstand. Mm. Altså, man kan godt anerkjenne at andre tror på andre ting, eller andre mener andre ting enn seg selv, men likevel holde fullt og fast på det en selv tror på, da. Det blir kanskje mer, hva heter, moralsk nihilisme? Ja, altså, alle disse begrepene her er jo ganske tett beslektet, ja, da. Ja. Jeg skulle gjerne hatt en tavle for å tegne og forklare litt nå, men
Det er klart at vi kan godt erkjenne kanskje vi må jobbe litt med oss selv, men det er mulig å erkjenne at en god del mennesker som gjør onde, som begår onde handlinger, gjør det med de aller beste hensikter, og samtidig fordømme at disse handlingene er begått. Men tror du at blir det lettere for slike handlinger å eksistere når det ikke finnes en eksternt moralsystem som kanskje religion og sånn representerte da, og si at nei, dette her er rett, dette her er galt, og så blir det borte og sekulært, og så blir det mer opp til deg selv hva som egentlig er rett og hva som er galt, og finnes egentlig ikke noe rett og galt etter hvert, og det blir bare hva du selv føler, og at det blir litt sånn, at det blir lettere. Det var vel Nietzsche som sa det, at Gud er død, og vi vil aldri finne nok vann til å vaske vekk blodet, at det er når Gud er død, så blir det vanskelig for menneskeheten, da, når det, moralen blir borte med den. Nei, jeg vil vel kanskje heller si tvert imot, ja, da. Altså at selv om det er noen, altså selv om det kanskje kan være vanskelig på et individnivå, selv om man kanskje kan må jobbe litt mer for å finne mening og en hensikt med tilværelsen, uten organisert religion, så vil jeg jo si tvert imot at hånd i hånd med sekulariseringen, så har vi også fått utviklingen av menneskerettighetsidealene. Hånd i hånd med sekulariseringen, så har vi klart å demontere store deler, kanskje ikke alt, men mye av kolonisystemet, som er en type grådighetskultur som i mange århundre nettopp var legitimert av religiøse autoriteter, og som målt i menneskelige lidelser for veldig mye av det som skjedde på 1900-tallet, enten det var i Maos Kina eller i Hitlers Tyskland, til fullstendig å blekne. Altså Vestens voldtekt av det Afrika og den nye verden står jo ikke tilbake for noe av det som skjedde under og etter andre verdenskrig. Og millioner av mennesker i dag lever jo med følgene av kolonialismen flere generasjoner etterpå. Av det afrikanske kontinentet, så rikt på ressurser som det er. Det er jo ingen naturlig grunn til at det skulle være noe være det blant de fattigste områdene i verden. Men det har blitt sånn på grunn av religiøst legitimert tilkarringsvirksomhet. Hva tenker du er det beste argumentet for, både for og imot eksistensen av Gud? Det er et spørsmål jeg tenkte på før jeg møtte deg i dag, at jeg har lyst til å spørre han i filosofien. Hva er det liksom det sterkeste argumentet, mest logiske, både for eksistensen av Gud og imot at han eksisterer? Det kommer jo an på hva du mener med Gud, det da. Ja. Hvis du tenker Gud som en sånn den første bevegeren. Ja, jo, altså det er en ting, ikke sant? Altså da er vi med en gang over på et veldig avansert gudsbegrep, ikke sant? Det er jo ikke det som er gudsbegrepet til de fleste religiøse mennesker rundt omkring i verden, ikke sant? Det er jo mer denne gamle mannen oppe i skyene. Ja, ja. Men hvis vi tar for oss, bør ikke nødvendigvis å ta gamle mannen i skyene, men bare Gud i seg selv da, som konsept, som hva enn du vil legge i det. Altså, jeg husker ikke hvem det var som sa det, men det var vel en som sa at Gud er navnet vi setter på de tingene vi ikke forstår. Ja. Og det er klart det er veldig mye i verden vi ikke forstår. I de aller fleste sammenhenger så kan det være ganske behagelig å bare kalle det vi ikke forstår for Gud og være ferdig med saken.
Men utover den type moderne eller postmoderne gudsbegreper da, altså hvis man ser på Guds altså den kristne, islamske, jødiske gudens eksistens eller ikke eksistens da, for å begrense oss til det så vil jeg nok si at da vil jeg jo si med erkeateisten Stephen Fry at det sterkeste argumentet for at ikke det finnes en gud det at det finnes organismer i verden som bare kan overleve hvis de dreper mennesker, barn, parasitter, som skaper helt grusomme, smertefulle sykdommer hos dem som blir rammet, som man ikke kan se for seg på noen som helst slags måte skapt av en god Gud. Hvorfor skulle Gud skape alle disse parasittene som gir mottakerne eller vertene for disse parasittene den aller mest grusomme, smertefulle, langsomme død man kan tenke seg? Var det nødvendig for å sette menneskeheten i stand til å kjenne forskjellen på godt og ondt? For det jo det som standardargumentet, ikke sant? Altså, man må ha ondskap i verden for å kjenne det gode. Men man trenger ikke disse parasittene. Man trenger ikke at små barn blir syke og dør av benmarkskreft. Jeg tenker motargumentet der blir vel at Gud ikke detaljstyrer, at han liksom han legger til rette banen her, fotballbanen, og så her, vær så god, spill, og så skjer livet utvikler seg sånn som det gjør, og så legger han seg ikke i om det utvikler seg da, parasitter eller sykdommer, det får du gjøre liksom. Jeg skapte bare fotballbanen, ja, så får ting utspille seg som det gjør. Ja, men da er vi med en gang over på noe annet, ikke sant? Altså, ja. Da er vi med en gang over på et gudsbegrep som så utvannet. Da har vi beveget oss vekk fra teismen til over i deismen. Altså at Gud bare er en skaperkraft som har skapt verden og så trukket seg unna. Et sånt type gudsbegrep er jo bare har jo bare det er jo bare begrepsmessig forskjeller på det gudsbegrepet og den sekulære vitenskapens Big Bang. Sånn, om du kaller den hendelsen som skapte universet for Big Bang, eller om du kaller det for Gud, det jo et spørsmål om ord. Det jo ikke noe spørsmål om noen dypere forskjell i hvordan man forstår verden. Så med en gang man sier at nei, Gud er ikke den guden vi finner i Bibelen og Koranen, men Gud denne skaperguden, denne ubevegelige første bevegere som bare har, ja, da er man jo over i et, ja. Det blir en annen diskusjon, liksom. Det blir jo ofte bare en lek med ord. Ja, det blir sirkulær argumentering, kanskje, at du... Ja, så enten så må man jo mene det som står i Bibelen, altså, ja. Altså... Ikke en spurv faller til jorden uten at Gud vil det. Ja. Deterministisk nesten, at alt er satt alt er, i system. Alt er bestemt alt av Gud. Bestemt. Alt av både menneskelig glede og menneskelig lidelse er bestemt av Gud. Og planlagt av Gud lenge før verden ble skapt. Ja. Eller så må man jo mene det at, vår eksistens er et produkt av tilfeldigheter. Ja. Som er et produkt, og at disse tilfeldighetene igjen er et produkt av en eller annen hendelse for x antall milliarder år siden, ja. Og at denne hendelsen er det vi kaller Gud. Ja vel, men da kan du jo like godt, da trenger du ikke kalle det Gud, da kan du kalle det Big Bang eller hva som helst, da, og være fornøyd med det. Da er det jo ikke noen
pragmatisk eller betydningsbærende forskjell på ateisme og gudstro da lenger. Mm. Hvis man reduserer gudstroen til å bare være troen på at et eller annet har skjedd som har satt verden i gang. Hva det beste argumentet for Guds eksistens da? Pro? Ja. Nei, det var med en gang mye verre. Ja. Altså, jeg er jo innbitt ateist og materialist, så... Det er gøy å tenke på liksom, hva filosofene har tenkt opp i dem, så det må være på en måte sterke, veldig sterke mot og veldig sterke for begge veier. Han der Aquinas hadde vel en del tanker og... Ja, men det var jo ganske tynne greier da. Ja. Altså, ikke sant? Altså, ja, det må finnes noe som er den første årsak til, til det som, til at noe i det hele tatt eksisterer. Mm. Ja, men hvorfor stopper vi Gud? Hvem skapte Gud? Mm. Nei, nei, altså, jeg klarer vel egentlig ikke å se for meg noen virkelig hardslående argumenter. Nei. For det gudsbegrepet som man finner i tradisjonell kristendom. Ja, sånn, ja. Teismen. Ja. Mm. Det tror jeg er grunnen til at såpass mange mennesker fortsatt tror på det. Det tror jeg handler om andre ting. Alt fra gammel vane til en tanke om at det er den anstendige tingen å gjøre, å gå i kirken og gå på kne på de rette tidspunktene, til en følelse av at man trenger noe fast i livet, og da kan det like godt være dette. Ja. Nei, det blir til syvende og sist litt vanskelig å ta fullstendig på alvor. Ja. Altså, jeg er dypt fascinert overfor religion, ja. Men av og til så lurer jeg på om det er noe gærent med meg, altså. Ja. Som bare kan sitte der og liksom... se på andre mennesker som åpenbart tror på ting, ja. Og som ber, og som deltar i diverse ritualer, så tenker jeg, ja, det er sikkert fint og tilfredsstillende, men kanskje er det meg det er noe gærent med, tenker jeg, som liksom er helt fremmed for alt dette her. Mm. Jeg hørte en som sa en gang at mennesker har et moralsk instinkt, at det er noen som bor i oss, at vi automatisk søker etter noe system for tro, kan du si, noe sånn hierarki av tro, noe utenfor oss selv, at det er noe vi leter etter, akkurat som vann og mat og luft. Og vi har et sånn instinkt av den retningen, at vi trenger noe å fylle det med. Ja. Det er nok riktig. Når man føler på en tomhet, eller når man føler på at ting ikke henger sammen, så søker man etter de forklaringer og tankeformer som reparerer helheten igjen. Og da er vi jo egentlig tilbake til det, etymologien her. Religion er det som binder tingene sammen. Jeg tenker et morsomt argument, hvis vi skal prøve å tenke på noe pro-Gud, da. Det ville vært sånn, når man ser sånn vitenskapsmenn og sånn Einstein og sånn, jo dypere inn de kommer i forskningen sin, og jo mer de forstår, så har jeg sett sånne sitater at jo mer de forstår universet og matematikken og sånn, jo mer begynner de å tro på en Gud, da. Mm. At det er ofte en sånn, anekdotisk, da, men det mener du har sett det ofte, den typen sitater fra viktige vitenskapsfolk, det er opp igjennom historien. Og det er litt interessant, synes jeg, at de skulle tro kanskje motsatt, da, at jo mer ateistiske blir det, jo mindre tror de på Gud, og mer retter de seg mot vitenskapet, men så skjer det ofte det motsatte, da. Jeg tror det var Einstein som sa det, jeg skal ikke si det for sikkert, at jeg tror han mente at enten så er ingenting et mirakel, eller så er absolutt alt et mirakel. Ja, han sa vel også noe sånn som Gud spiller ikke terning.
Og Einstein ble jo etter hvert en kritiker av de teoriene som fulgte etter de teoriene han hadde selv hadde revolusjonert fysikken med. Sånn at da han på begynnelsen av 1900-tallet kom med sine mest berømte teorier, relativitetsteoriene, så førte jo det til at fysikken endret seg, og man fikk nye generasjoner med fysikere som kom med stadig mer villere og mer ubegriplige teorier om hvordan verden egentlig hang sammen. Og Einstein begynte etter hvert å reagere på ganske mange av disse teoriene, da, særlig i den grad de innførte et element av tilfeldighet i det som skjedde, sånn som i kvantemekanikken, da, hvor av og til så skjer det ting helt tilfeldig. Mm. Og det kunne ikke Einstein godta. Så er det jo andre igjen, da. Altså, det er jo ikke noe sånn mønster at jo mer man vet om fysikk, jo mer religiøs er man. Nei, snarere tvert imot. De fleste teoretiske og empiriske fysikere i vår tid er jo ateister eller agnostikere. Men ja, det finnes religiøse fysikere også. Det finnes til og med teologer som er fysikere. Prester som er fysikere, men det er vel kanskje heller unntaket som bekrefter regelen. Apropos du nevnte kvantemekanikk, og jeg tenker kvantefysikk, det et sånt spørsmål jeg skrev opp før vi møttes i dag, at vanligvis så tenker vi jo kausalitet, altså årsakssammenhengen med at noe skjer, og derfor får det en effekt, og så skjer den effekten. Men med kvantefysikken så blir dette snudd litt sånn opp ned på hodet, at det resultatet du får, for eksempel av forskningen, er avhengig av den effekten det har når at du ser på forsøket blir gjort, da. At det spiller inn, at hvis noen ser på det, så blir det et utfall, og hvis ingen ser på det, så blir det et annet utfall. Det vil vel snu litt på hodet filosofien og begynne å røre litt i suppa der, på en måte, med hva man har tenkt til nå, innenfor årsakssammenheng og kausalitet og hele den retningen der, når man kommer mer inn på det? Ja, altså, her begynner vi vel kanskje å nærme seg en grense for hva jeg har å bidra med av fornuftig og av noe som kan minne om fornuft, fordi jo nærmere vi går inn i dagens verdensbilde, slik fysikerne opererer med, ikke sant? Jo vanskeligere er det å forstå hva de snakker om, og deres verden er jo en verden som er helt annerledes den vi lever våre liv i. Deres verden er jo en verden hvor et atom er for det meste ingenting. 99,99% ingenting. Et atom er en flue inni en katedral. Elektronskyen er katedralen, og atomkjernen er en flue. Mesteparten av et atom er ingenting. Og atomene er så små at det er flere millioner av dem som får plass inne mellom to streker på en linjal, en millimeter. Altså, det i seg selv er jo vanskelig å forstå, ikke sant? Og alt det andre som har kommet av nyere forskning innenfor både astrofysikk og kvantefysikk de senere årene er jo fullstendig ubegripelige, selv for folk som har studert det i mange år. Så her stopper nok på mange måter mine muligheter til å gi noe fornuftige bidrag, men det jeg kanskje kan si er vel at uansett hva fysikerne finner ut av, og sannsynligheten er vel ganske stor for at de kommer med nye revolusjonerende måter å se verden på med stadig høyere tempo, ja. Så uansett hva de finner ut av, så
så må jo vi leve livene våre forlengs ja. I den verden vi en del av, ikke sant? Og det jo på mange måter, altså selv om fysikerne finner ut av nye ting hele tiden, så må jo vi leve vår verden, eller våre liv I den verden som egentlig ganske lik den som Newton beskrev for snart 500 år siden. Ja, blir det litt sånn som forskjellen på, jeg vrir litt på mikken der, blir det litt sånn som forskjellen på, kan du si Aristoteles og Platon da, Aristoteles var litt mer sånn, nei, ta utgangspunkt I det som ikke det, ideene rundt det, heller bare, sånn livet sånn tingene realistisk, og så har du mer motsatt der, nei, vi må tenke på hva det egentlig burde være, hva det, ideen om det, og litt sånn, at det idealisten versus realisten. Ja, og her har vi vel kanskje egentlig kommet til en slags sirkel da, altså tilbake til Bertrand Russell, altså at en filosof en voksen person som ikke har sluttet å stille de barnslige spørsmålene. Det som kjennetegner voksenlivet jo at man blir opptatt av andre ting da. Man får seg en jobb, man får seg en familie som tar all mulige krefter, og det som igjen av døgnets våkne timer, det går med til daglige sysler. Går det an å si at filosofi egentlig et sånt overskuddsfenomen, at menneskene fikk, jeg hørte en sånn teori om det, at menneskene begynte å dyrke korn og sånn, og da fikk de tid til å faktisk sette seg ned og tenke på ting som de ikke hadde da, de måtte være sånn hunter-gatherers og bare overleve, det ikke tid til å sitte og filosofere og sånt noe da. Så det mer sånn at man hadde energi nok, man hadde mat nok til å bruke hodet til andre ting da. Ja, det er nok litt forenklet det da, for selv lenge etter jordbruksrevolusjonen og nesten helt opp til vår tid, så har jo mesteparten av menneskeheten levd den type liv, ja. Hvor alt har handlet om å overleve fra den ene dagen til den neste. Det blir jo sagt at i antikken og i middelalderen så... For at 100 mennesker skulle overleve, så måtte 97 personer jobbe I primærnæringene. Ja, så da var det bare tre igjen, som kunne være konger og hertuger og prester og skrivere av forskjellige typer, ikke sant? Så det var jo en ekstremt elitefenomen, inntil ganske nylig det å I det hele tatt ha fritid. Den dansk-amerikanske... sosiologen Torstein Veblen snakker jo om det på begynnelsen av 1900-tallet, om the leisure class, hvordan først I vår tid så har man fått såpass mye økonomisk overskudd at noen kan I det hele tatt ha fritid. Og dette jo ikke mer enn da 120 år siden, eller 110 år siden han sa det. Og siden så har jo da den økonomiske og sosiale utviklingen gått veldig fort til en situasjon nå hvor det faktisk sånn at bare et forsvinnende lite mindretall I Norge og I andre industrielle land sysselsatt I primærnæringene eller sysselsatt I en eller annen forstand med matproduksjon. Og at det massive flertall av oss ikke trenger å jobbe direkte med de tingene vi trenger for å overleve. Veldig mange av oss kan leve av å klippe håret til hverandre, eller på andre måter gjøre ting som ikke nødvendig for å overleve. Altså de aller fleste av oss, enten det universitetslærere, eller fotografer, eller hva som helst, om vi gjorde ingenting I en måned, så ville jo ikke det gå ut over samfunnets evne til å overleve. Og det så du jo med en gang under koronaen, ikke sant? Da så du jo virkelig med en gang hvem som kunne være hjemme, og hvem som måtte på jobb for at andre skulle overleve. Det jo bare en forsvinnende liten minoritet av oss som I den andre kategorien. De som må på jobb, hvis ikke så går ting åt skogen.
Men så kan du si det tiden vi lever nå da, så kommer det også veldig tydelig frem hvor avhengig vi I globalismen at andre land produserer det vi trenger, sånn som Ukraina produserer jo veldig mye korn og så, mel og sånt nå, og nå plutselig så kan man begynne å tenke at ja, kanskje vi burde egentlig begynne å produsere det vi avhenger av selv I mye større grad, tilfelle ting går feil vei da. Og det dreier oss litt inn på, jeg tenkte jeg skulle prate litt med deg om dette med Russland og Ja. Og hva som skjer her nå, og det jo et veldig stort tema, men det har jo skjedd en del nå I de siste dagene med at, jeg kan ta utgangspunkt I det, med at vi nå skal gi bort tanks, og både USA og Tyskland, og bidrar enda mer med materiell inn I krigen. Hva tenker du om situasjonen sånn som den nå, I forhold til Russland, NATO, verdensbalansen? Ja, da Russland invaderte Ukraina på nytt for 11 måneder siden, det vel? Så var jo de aller, aller fleste observatører trodde jo ikke at dette kom til å skje. Man hadde jo sett det før, sant? Russerne som bygger opp styrker som samler materiell, våpen og så videre på bestemte områder. Og så får man en eller annen sånn mindre krise, og så får russerne en eller annen form for innrømmelse, og så går man videre. Sånn som det skjedde I Ukraina I 2014, for eksempel, da russerne invaderte Krimhalvøya. Og hvor også russisk støttede og russisk ledede separatister tok kontrollen over deler av Donbass-området. Eller for den saks skyld noen år tidligere, da russerne har jo I flere omganger grepet inn I Georgia. Og sørget for at man har fått sånne småbiter av Georgia som i realiteten selvstendige stater, ikke anerkjent av noen andre enn Russland, men frosne konflikter I Donbass, I Abkhazia, I Sør-Ossetia, hvor Russland har på mange måter økt sin innflytelse uten nødvendigvis å, med unntak av Krim I 2014, da, erobre nytt land. Man trodde jo at det var det manuset som ble brukt på nytt fra Putins side. At det som skjedde nå var en eller annen manøver for å få et eller annet, for eksempel at de allerede russisk kontrollerte områdene av Donbass skulle bli en del av Russland, og at Ukraina skulle gå med på det for å få fred. Men så var det jo ikke det som skjedde. Putin hadde jo forandret seg I mellomtida. Putin og hans nærmeste støttespillere gikk jo nå til fullskala angrep på hele Ukraina, og så mislyktes de jo kapitalt med det. Og man fikk jo da I stedet denne stillingskrigen I sør og øst I Ukraina. Og russerne måtte jo trekke seg ut av det nordøstlige Ukraina etter det mislykkede angrepet på Kyiv og områdene rundt. Så det virker jo som om Putin følger et annet manus nå enn han har gjort I tilsvarende forsøk på å vinne innflytelse I nabolandene eller I deler av nabolandene. Det virker som om han har forandret seg fra å være den hensynsløse, durkdrevne aktøren som presser nabolandene til innrømmelser, til å bli en mer uberegnelig Napoleon, Hitler, som ønsker å erobre nabolandene fordi han vil at han synes ikke landet
han styrer nå er stort nok. Den her tanken om eller denne imperialismen, denne her kapre land, alt dette der, er det en slags arv fra sovjettiden, tror du, som liksom en sånn understrøm i samfunnet i Russland, eller er det bare Putin selv som skrudd sammen sånn, eller er det liksom en sånn tanke om, eller hva skal jeg kalle det for noe, en sånn undertone av det, at det noe bra, liksom å kapre land og Ja, Putin jo, kunne jo ikke gjort noen ting alene, ikke sant? Altså, det, han trenger jo folk med seg. Selv i diktaturer så må du ha, og du diktator, så må du jo ha folk med deg. Du må jo samle støtte fra tilstrekkelig mange og tilstrekkelig sterke aktører, for i det hele tatt å ha muligheten til å gjøre noe som helst. Men hvis jeg skal svare på spørsmålet, så vil jeg jo heller si at det jo ikke en tilbakevending nødvendig til noe spesifikt sovjetisk, men til noe mer generelt gammeldags. Mesteparten av krigene i det 21. århundre har jo vært borgerkriger, eller internasjonaliserte borgerkriger, altså borgerkriger som har blitt flernasjonale kriger, fordi nabostater og stormakter har grepet inn, ofte på hver sin side, i en borgerkrig, sånn som i Syria, ikke sant, hvor Russland støtter Assad og regjeringsstyrkene. USA har med litt variasjon støttet kurderne og de demokratiske kreftene i Nord- og Øst-Syria. Tyrkia har støttet, som da, ikke sant, altså Tyrkia som alliert med USA gjennom NATO, har støttet helt andre krefter, mer altså islamistene i Nord- og Vest i landet, inkludert av den lokale avdelingen av Al-Qaida. Så du har jo liksom da disse stormaktene og nabostatene. Iran har jo i likhet med Russland også intervenert og grepet inn i Syria til fordel for Assad og regjeringen i Damaskus. Så da har du liksom alle disse stormaktene, enten regionale stormakter eller globale stormakter, som har gått inn i denne krigen her og gjort den kanskje mye mer brutal enn den ellers ville ha vært. Men det er jo den type kriger vi har hatt i det 21. århundre. Borgerkriger og internasjonaliserte borgerkriger. Det at et FN-medlem angriper et annet FN-medlem, det er jo virkelig noe helt annet. Og det er jo noe vi ikke har sett på veldig lang tid. Altså, et internasjonalt anerkjent land angriper et annet internasjonalt anerkjent land tilsynelatende for å ta over landområder. Det er noe rart og litt nytt som denne krigen har brakt med seg da. Og kan man forklare det på noen måte, at dette skjer, at denne utviklingen skjer, som du sier, at det er noe nytt på en måte? Hva er det som har gjort at man har gått over den grensen, kan man kalle det, eller hva er det som legger til rette for at dette skjer? Sannsynligvis har vi å gjøre med en statsleder, Putin, som har endret prioriteringen, kanskje også delvis endret personlighet. At han har kanskje fått litt for høye tanker om seg selv, og i en sånn stormannsgalskap så ender man opp med å gjøre ting som man selv kanskje ikke ville gjort for 10 år siden. Og at det er noe med det at når man sitter lenge ved makten og er tilsynelatende ubestritt makthaver over lang tid, at det gjør noe med de menneskene som havner i den situasjonen, og at man til syvende og sist får så høye tanker om seg selv at man tror at man kan gjøre hva som helst og slippe unna med det. For det et viktig element av det, at det et samfunn hvor de ikke tør å si han imot, at det
Det ikke noe reell ytringsfrihet, det et ekokammer for han selv. Det han sier det som skjer. Mm. At det gjør at det kunne ikke ha skjedd på samme måte, kanskje i et mer vestlig land, i Norge, i USA, det hadde hatt mye mer hard debatt, hard motstrid, andre meninger for å komme frem. Mm. Det et argument for ytringsfriheten i seg selv, det som skjer, det Putin har gjort, at sånne ting kan få lov til å få grobunn til å skje da. Mm. At det hadde kanskje ikke skjedd hvis det var reell politisk opposisjon, reell motstand, reell debatt, reell åpenhet i samfunnet. Nei. Man kan vel kanskje si, altså det blir jo litt, kanskje litt tabloid å trekke parallellen til Hitler og til andre verdenskrig. Men noe, altså Hitler var jo i utgangspunktet en person som fikk nesten alt han pekte på av nabolandene og de europeiske stormaktene i veldig lang tid. Sånn kunne han jo da legge under seg Sudetenland, Østerrike, den polske korridor, bare ved å presse og mase og ynke seg, så fikk han jo til slutt det han ville ha. Så er det klart altså at det skjer jo et taktskifte når andre verdenskrig starter, når tyskerne går til angrep på Polen og Frankrike og Storbritannia erklærer Tyskland krig, så blir det jo ikke noen krig sånn helt å begynne med da, og Hitler virker jo rimelig uovervinnelig og tar jo kontroll over den delen av Polen som han hadde sett for seg, og Sovjetunionen forsyner seg av resten. Og så skjer det jo et eller annet da, ikke sant, og så blir det jo angrep i rask rekkefølge utover i 1940, ikke sant, Danmark, Norge, Nederland, Belgia, Frankrike, og denne blitzkrigen som det etter hvert heter, ikke sant, blir jo sett på som en ganske stor suksess, og Tyskland får jo erobrer jo ganske betydelig landområde på den måten. Og så er det jo sommeren 41 da, som på mange måter er det store vendepunktet, når Tyskland går til angrep på Sovjetunionen, og militærstrategene, generalene rundt Hitler, advarer jo mot dette her, sier at dette er å gape over for mye, dette her kan lykkes, men sannsynligheten er ganske stor for at det ikke lykkes. Og disse ser jo disse tingene her, ikke sant? De ser at det kommer til å bli enormt vanskelig å erobre Sovjetunionen. Men på det tidspunktet her så har Hitler for alle praktiske formål begynt å høre mer på astrologen sin enn på generalene sine. Ja. Og så blir det jo sånn da. Det blir angrep på Sovjetunionen. Og det går jo bra en stund, og så går det plutselig ikke bra lenger, og så er jo katastrofen et faktum. Og de tre siste årene av krigen er jo egentlig bare et eneste stort tilbaketog. Og millioner av mennesker dør, og hadde Hitler hørt på generalene sine sommeren 1941, så hadde kanskje, ja, så hadde jo krigen fått et helt annet forløp enn det den til slutt fikk. Mm. Det en parallell kanskje også i Russland nå og Nazi-Tyskland, at det var ikke så veldig mange som turte å gi så veldig mye opposisjon heller, fra folkets del, fra demokrati. Det var ikke så veldig mye demokrati. Altså, Russland hevder jo å ha demokrati, men det jo ikke det i praksis. Altså det kommer ikke så mye opp nedenifra hierarkiet og opp til folket på toppen. Det er veldig toppstyrt. Ja, det er det jo overhodet ikke tvil om. Mm. Men kanskje det viktigste som skjer er vel at det ser jo ikke ut til at
Putin og den øvrige toppledelsen I Russland har hatt realistiske forventninger både til egen slagkraft og til ukrainernes motstandsvilje. Begge deler ser jo ut til å ha vært feilberegnet på forhånd. Mm. At toppledelsen I Moskva kanskje har tenkt at en lastebil en lastebil, og en stridsvogn en stridsvogn, enten den har stått på lager siden 1964, eller den ble bygget I fjor, så er det det samme. Og det så du jo, ikke sant, altså under angrepet på Kyiv i de første fasene av krigen, ikke sant, så var det jo veldig mye gammelt materiell, som ble styrt av vettskremte 19-åringer. Og veldig mye av årsaken til at denne første fasen I krigen gikk fullstendig åt skogen for russerne, handlet jo veldig mye om det at de hadde kanskje sett på tallene, at de hadde så og så mange lastebiler og så mange stridsvogner og så mange soldater, men de hadde jo ikke sett på kvalitet på noen av disse tingene her. Hva disse tingene her faktisk kunne bli brukt til, og ha en rimelig sjanse til å vinne. Var det også sånn at de overvurderte sjansene sine på grunn av at da de gikk inn I Krim da, 2014, at de fikk jo politisk internasjonal motstand, men ikke I så stor grad som det vi ser nå. Og da tenkte de kanskje at, ja, jeg litt motstand for, men det går nok greit, ingen som bryr seg om Ukraina, liksom. De bryr seg ikke om hva som skjer her borte I Østen, og det går fint. Det ender med litt motstand, men så drukner det I andre nyhetssaker. Internasjonale miljøer vil ikke bry seg så stor grad. Ja, men kanskje vel så viktig det som har skjedd I Ukraina de siste 3-4 årene. Det virker som om Russland har bygget på gammel etterretning. De har trodd at den russisktalende befolkningen I Ukraina, som sånn type 30-40% av befolkningen, russisktalende, eller har russisk som morsmål, inkludert presidenten selv. Og at disse menneskene her ville slutte helhjertet og entusiastisk opp om en russisk invasjon. Men det vi har sett jo at det jo nettopp I disse russisktalende områdene at motstanden mot invasjonen har vært aller sterkest I Kharkiv, som Kharkiv, som en av de største byene I Ukraina, ikke sant, men som har jo overveldende russisktalende flertall, jo der hvor motstanden har vært aller mest innbitt. Det samme I sånne områder som Mariupol og lignende, som nå under russisk okkupasjon, men hvor motstanden var skikkelig innbitt, og det var nettopp I de russisktalende områdene at motstanden var kanskje aller mest intens. Hva tror du det kommer av? Nei, altså, jeg tror det handler veldig mye om den politiske utviklingen de senere årene. Altså, da Russland okkuperte Krim i 2014, så var jo Ukraina på en helt annen måte enn nå et veldig splittet land mellom de som ønsket seg en sterkere tilknytning til Russland og de som ønsket seg en sterkere tilknytning til EU og NATO og Vesten. Og hvor begge parter var villige til å bruke diktaturets virkemidler for å undertrykke den andre. Så det gjaldt jo en rekke med presidenter og statsminister helt tilbake til 1990-tallet, at de har vært villige til å enten de selv har vært prorussiske og ønsket å undertrykke de eurofile, eller om de selv har vært blant de eurofile og ønsket å undertrykke de prorussiske, så har de begge parter vært villige til å bruke diktaturets virkemidler for å undertrykke motparten. Og da har de jo hele tiden fått maktskifter som har vært ganske brutale. Og så har det vel skjedd en slags taktskifte der under Zelensky, den nåværende presidenten, og delvis hans forgjenger Porosjenko, at man har prøvd å dempe disse konfliktene. Man har prøvd å
ta den gjenværende russisktalende befolkningen inn I et nasjonalt fellesskap, og så har man jo ikke alltid lykkes med det, og det jo, det jo, det fortsatt mye som kan sies om, om Ukraina. Ukraina før 24. februar I fjor, det var jo ikke noe demokrati det heller. Det var jo det på det som vi på fagspråket kaller et hybridregime. Mm. Ligger I en sånn grensesone mellom demokrati og diktatur, hverken helt demokrati eller helt diktatur, det noe midt imellom. Mm. Sånn var jo Ukraina fram til den russiske invasjonen for 11 måneder siden. Ukraina var ikke noe demokrati for et år siden. Det var et land som avholdt valg, men hvor man I såpass lang tid hadde brukt diktaturets virkemidler for å undertrykke meningsmotstandere, at man ikke kunne snakke om et godt etablert liberalt demokrati, hvor man respekterte menneskerettighetene. På samme måte som Russland egentlig da? Ja, altså, du, ja på sett og vis. Altså, nå jo Russland mer et entydig diktatur, ikke sant? Altså, det et diktatur som av og til avholder valg, sånn som det gamle Sovjetunionen, eller Iran, eller, eller andre land rundt omkring. De fleste diktaturer avholder jo valg uten at det nødvendigvis gjør dem mer demokratiske. Ukraina befant seg nok mer i en mellomkategori, en sånn slags uforløst, ufullendt demokrati som, hvis ikke det hadde vært for invasjonen, kunne kanskje ha blitt et demokrati I løpet av 35 år. Hvis tilstrekkelig mange og tilstrekkelig sterke aktører internt I Ukraina hadde ønsket det. Men selv om den utviklingen ikke var kommet spesielt langt da invasjonen kom for 11 måneder siden, så hadde den likevel kommet langt nok til at store deler av befolkningen i disse områdene I sør og øst I landet, som tradisjonelt har stemt på pro-russiske partier og presidentkandidater, og som tradisjonelt har ønsket seg en sterkere tilknytning til Russland, og som russisktalende, at de på en annen måte enn for bare noen få år siden var villige til å dø for Ukraina. Og der tror jeg nok at Putin foregnet seg ganske betraktelig. Han trodde at det ville være som I 2014, hvor han bare kunne gå inn og ta over nye områder, og så ville befolkningen mer eller mindre med en pistol mot tinningen innordne seg. Altså, den folkeavstemningen som ble avholdt på Krimhalvøya for å stadfeste den russiske okkupasjonen, for eksempel, den var jo en ren parodi. Men synes du det var overraskende, på en måte som statsviter, at hele verdenssamfunnet, USA og NATO, at vi ga den motstanden vi ga så tidlig, og så kom inn, og dette ikke greit, og sender våpen og sånn. Var det overraskende, eller var det forventet, tenker du, at det ville skje? Nei, altså, det var jo veldig mye nøling til å begynne med. Og de første ukene så var det jo ganske bred enighet om at man ikke skulle sende våpen, men bare humanitær hjelp og så ta imot det som måtte være av flyktninger. At man for enhver pris skulle unngå å bli sett på som en medstridende. Så ble jo den holdningen etter hvert myket opp, delvis på grunn av et ganske imponerende og betydelig PR-arbeid fra Ukrainas side. De klarte jo veldig raskt å bli den som definerte godt og ondt I denne konflikten, og som fra denne moralske høyborgen klarte å overtale eller presse
stadig flere vestlige land til å bidra med våpen. Litt sånn David og Goliat opplegg, at det, man får veldig lett sympati for den som møter et stort monster som undertrykt. Ja, det tror jeg nok, altså, at Ukraina hadde jo på mange måter en lett match der. Mm. Altså, de vant jo, og om ikke de, om, selv om de brukte en del tid på å slå tilbake russernes første angrep, så vant de jo veldig fort krigen om fortellingene, mm. om narrativet. Mm. Det vant de jo veldig kjapt. Og der, der må man jo egentlig bare ta hatten av seg for den ukrainske regjeringen og den betydelige innsatsen de la ned for rett og slett å definere hva som var godt og riktig å gjøre i denne konflikten. Hva tenker du sånn sikkerhetspolitisk, sånn internasjonalt og verden, verdensfreden? Hvor mye utgjør denne konflikten i forhold til hvor vi står nå versus hvor vi var en før denne invasjonen? Altså, det er jo skikkelig farlig, ja. Den situasjonen vi er i nå. Det er en lek med ilden. Mm. Amerikanske, vesteuropeiske, vestlige våpen står jo og skyter på russiske soldater daglig. Under den kalde krigen så var jo alle enige om at det var en bra ting at man hadde nøytrale bufferstater gjennom Europa. Enten de, hva er det jeg sa, Jugoslavia, Østerrike, Schweiz, Sverige, Finland. Det var bred enighet under den kalde krigen om at det var bra at ikke det var sånn som i Øst-Berlin, hvor vettskremte 19-åringer fra Kansas og Kazakhstan sto og siktet på hverandre med våpen. Ja, for det var jo det som var situasjonen i Øst-Berlin, eller i Berlin under den kalde krigen, ikke sant? Vettskremte amerikanske og sovjetiske soldater sto 5 meter fra hverandre og siktet på hverandre. Ikke sant? Det var liksom så liten gnist som skulle til, en eller annen som hadde blitt dumpet av kjæresten sin kvelden i forveien, som kunne være nok til å starte 3. verdenskrig. Mm. Alle var jo den gangen enige om at det var en bra ting at ikke hele Europa var sånn. At det bare var akkurat i Berlin og akkurat i grensene, den tysk-tyske grensen, at man hadde den situasjonen. Nå så virker jo som den erkjennelsen er jo helt borte fra den geostrategiske tenkningen. Altså, det er jo det ser jo ut til at resultatet av denne krigen her kommer sannsynligvis til å bli at NATO, altså at nesten hele Russlands vestgrense kommer til å være mot NATO-land. At ikke det blir noe buffer. Mm. Vi ser jo allerede i Baltikum. Mm. Finland blir sannsynligvis NATO-medlem. Kanskje til og med Ukraina også etter hvert. Hvis det blir en eller annen løsning på de umiddelbare krigshandlingene. Og hvis da Putin, eller hans ideologi i hvert fall, skal fortsette å styre i Russland, så vil jo det være en mye farligere situasjon enn det var under den kalde krigen. Mm. Når liksom du har da tusenvis av kilometer hvor Russland og NATO står bare 3-4 meter fra hverandre. Mm. Så dette er jo virkelig, ikke sant, altså, så det går jo selvfølgelig an å håpe på at resultatet av denne krigen her kommer til å bli en regimeendring også i Russland. Mm. Men om så ikke skjer, at man har noe tilsvarende som han har nå, enten det er Putin eller noen av hans arvtagere som styrer Russland, så er jo det en skikkelig farlig situasjon. Mm. At du har NATO med sine atommakter, med USA i spissen,
og Russland med sitt atomvåpenarsenal, som har da motstridende interesser, og ingen buffer eller gråsoner seg imellom. Da det så lite som skal til, før det går gærent. Hvor reelt disse atomtruslene, tror du, fra Russlands side, deres retorikk og sånn, hvor mye av det det som de alltid har gjort, liksom rasle med sablen og tyr til den typen retorikk med en gang, og hvor mye på en måte, hvor mye det noe hold i, hvor mye det i det, kan du si? Hva tror du? Nei, altså, historien så langt har jo vist at både Russland og USA er etter hvert blitt veldig gode på det og liksom gå helt ut til kanten og stupe for å få en eller annen innrømmelse fra motpartene, men trekke seg før det blir ille, før det blir alvor. Og vi får håpe at det er den type resonemanger som fortsatt gjør seg gjeldende både i Moskva særlig, da, men også til en viss grad også i Washington. Altså at man har folk som heller vil tape enn å ødelegge verden. Ikke sant? For det er jo det hvis man heller vil ødelegge verden enn å tape en konflikt med motparten, hvis man får den type mennesker inn i førende og ledende posisjoner, da blir det skikkelig, skikkelig farlig. Hvor farlig er dette, som på en måte motargumentet til dette med å levere og bidra med våpen og bli liksom part i striden, kan du si? Er det farlig at man bidrar med masse tanks og etter hvert kanskje fly, jagerfly og sånt, eller tror du det spiller inn på hvor nærme vi dommedagsklokken, kan du si, eller hvor stor grad? Altså, vi kan jo potensielt stå overfor en situasjon der vi får en sånn langvarig, frossen konflikt som krever stadig mer altså, våpen, ammunisjon for å holde den ukrainske motstanden gående. Det er rett og slett vanskelig å se for seg en rask løsning på denne konflikten. Da måtte det i tilfelle være at det er noen som i det russiske lederskapet da, som til slutt innser eller overbeviser seg selv at det ikke er noen at det er skikkelig kjedelig, uheldig å være en paria i verden. At ikke det er noe morsomt å være den som alle ser på som vår tids ondskap. Det var jo på mange måter syvende og sist sånn apartheid-regime i Sør-Afrika ble nedkjempet. Det var jo ikke fordi at folk sluttet å være rasister. Det var jo fordi at tilstrekkelig mange i den hvite minoriteten var lei av å ha verdens beste cricketlag og verdens beste rugbylag og ikke kunne spille mot noen. Det var jo til syvende og sist det som det som avgjorde. Altså at det var rett og slett ikke kult lenger å støtte apartheid-systemet. Men hva tror du, hva er sannsynligheten for at det kan skje et statskupp i Russland? Tror du det kan forekomme, at noen klarer å styrte Putin? Og er det i det hele tatt realistisk? Ja, det har jo skjedd før da. Altså, i russisk historie. Både i tsartiden og i sovjettiden var det jo flere slike palassrevolusjoner. Så det som har skjedd før kan jo prinsipielt skje igjen. Om det er sannsynlig er vel heller tvilsomt. Da må det jo skje et eller annet i de styrende lagene på nivået under Putin
sant? Det sitter jo til enhver tid kanskje 40-50 personer på nivå under Putin. Mm. Regjeringsmedlemmer og sjefer for de ulike delene av militærvesen og etterretning og politi og så videre. Og hvis tilstrekkelig mange av dem på nivå under Putin ser seg tjent med et maktskifte, så vil det jo skje. Mm. Men det er jo veldig lite som skal skje før den type kuppplaner blir avslørt, ja. Før de kan bli satt ut i livet. Jeg skulle egentlig tro at det var veldig mye motstand under radaren, kan du si, i Russland. Mange oligarker, mange rike mennesker som ikke er så interessert i at Vesten skal kutte alle bånd med Russland, og kanskje se på Putin som han ødelegger for oss alle her, og hva skal bli en av Russland, og la oss fjerne denne fyren her som ødelegger mulighetene for resten av oss. At jeg skulle tro det var mye motstand sånn, som ligger og ulmer der. Ja, men så må du jo få et utløp da. Mm. Det må jo være en som er villig til å ta risikoen, ja. Der og være en leder for en sånn type anti-Putin-fraksjon. Ja. Og spørsmålet er om det ville blitt noe annerledes dersom, la oss si, Putin skulle ha fått noen sykdom da, og død en eller annen årsak. Ville det blitt noe annerledes, og hvem ville tatt over makten da, tror du, rent sånn formelt sett, ville det blitt statsministeren i Russland som ville tatt over makten da? Det kan vel være, det vil jo være da en konstitusjonell orden, ikke sant? Det er jo en grunnlov som ville gitt en eller annen arvtaker et veldig sterkt kort på hånda. Samtidig så, nå er jo ikke jeg noen Russland kjenner da, men det er jo mange som sier at det ville vel utløse en eller annen form for maktkamp i et sånt system, for selv om man har en grunnlov som definerer hvem som skal bli president dersom presidenten dør, og hvem som skal bli president dersom både presidenten og statsministeren og sjefen for parlamentet og hva som helst dør, ikke sant? At man har en sånn der arverekkefølge nærmest. Mm. Selv om man har det definert, så er det jo ingenting som tyder på at Russland er et land hvor grunnlover og slikt blir tatt spesielt på alvor. Mm. Så det kan godt hende at hvis Putin skulle falle fra plutselig, at det ville bare utløse en intern maktkamp med uvisst resultat. Mm. Og man må vel kunne anta at det er derfor det ikke ser ut til at USA, som har en tradisjon for å ta livet av utenlandske statsledere, at de ikke har gjort det for lenge siden. Mm. Tror du politikken ville blitt ført videre da, med invasjonen av Ukraina og alt? Alt ville bare vært status quo og kjørt på med det samme, eller tror du det ville blitt reversert, hypotetisk da? Men det virker jo som om han er hodet på slangen, som Putin, og det er han som driver dette her. Eller tror du egentlig han bare er litt sånn, det yttre symbolet på en sånn bevegelse i maktkorridorene i Russland som alle sammen ønsker dette her? Så nå har Putin vært så lenge ved makten. Han har jo vært ved makten i 23 år. Mm. Det var vel nyttårsaften, 1999 var det vel? At Jeltsin trakk seg og gjorde statsminister Putin til fungerende president. Og da hadde jo Putin vært statsminister i bare noen måneder. Sant? Han var jo hentet inn fra utsiden av det politiske miljøet. Han hadde vel vært ordfører i St. Petersburg, var det vel? Men likevel, han ble jo hentet til statsministerstolen litt sånn fra utsiden av det nasjonale politiske miljøet, så var han statsminister bare i noen måneder, og så ble han fungerende president, og deretter valgt til president. Og så har han jo da sittet ved makta sammenhengende siden den gangen. Og i løpet av den tida så er det jo ingen på toppnivået som er der fra tiden før Putin ble president. Alle har jo kommet til i ettertid. Det er jo Putin som har utnevnt alle på nivået under seg. Og har vel også ryddet bort de som skulle vise seg å være mindre lojale enn han ønsket seg på forhånd. Og resultatet av det er jo at hele dette lederskapet er jo
nedsenket I den samme ideologien som, som Putin Ellers hadde ikke fått lov til å være der. Nei, altså, det vel egentlig veldig mye som tyder på at Putin, som en del andre autoritære ledere, omgir seg med ja-mennesker. Mm. Omgir seg med folk som ikke nødvendigvis gir dem så veldig mye motstand. I hvert fall ikke direkte, åpent og ærlig. Mm. Og sannsynligheten vel ganske stor for at dersom CIA eller noen andre skulle finne på å ta livet av, av Putin mens han står på balkongen og vinker til befolkningen eller noe tilsvarende, så ville ikke det nødvendigvis føre til noe ideologisk skifte, fordi alle delene av statsapparatet styrt av personer som utnevnt av Putin personlig. Da kanskje Putin I stedet ville blitt en martyr og ville blitt forsterket enda mer politikken han førte, kanskje? Ja. Da skal de I hvert fall utføre det han ønsket. Ja, han har jo allerede bygd en katedral, så det vel mer eller mindre rom for et glassmaleri av Sankt Vladimir der. Jeg lurer på også, tror du det noe med timingen å gjøre at han valgte å gå til denne invasjonen etter at Trump var ferdig som president? At han ikke turte å gjøre det mens Trump var der? At kanskje han ville se på Trump som såpass uforutsigbar at han kanskje kunne blande seg inn I det militært? At han, ja, la oss vente til rolige, forutsigbare Biden I I kontoret der til vi gjør dette. Vanskelig å si, altså Trump var jo en Putin-beundrer. Mm. Samtidig som at Trump ikke nødvendigvis sto for noe brudd I den politikken som USA har drevet I Østeuropa de senere årene da, med utvidelser av NATO-paraplyen og EU-medlemskap og så videre så Trump, selv om han av og til uttrykte beundring av og til og med nesegrusbeundring overfor, av Putin så var jo ikke årene med Trump egentlig altså det var impulsivt og det var armer og bein og jo hei, men det var jo egentlig ikke noe radikalt brudd I tilnærmingen til utenrikspolitikk. Altså, Trump slet jo ut flere utenriksministre og forsvarsministre og så videre. Det var veldig mange som som ikke klarte med noen måneder eller et år med Trump som sjef. Men hele tiden så valgte jo ikke, altså Trump valgte jo ikke gærningene blant sine aller mest dedikerte støttespillere til den type posisjoner. Han valgte jo yrkesmilitære til jobben som forsvarsminister. Han valgte, ja, det var jo, du hadde jo han... fra sjefen for Exxon som var utenriksminister en periode men ellers så var det jo veldig mye det var ikke så veldig mye sånn overraskende valg av personale ja, Steve Bannon var, hadde en sånn der diffus stilling I det hvite hus de første årene etter at Trump ble valgt og en del sånne ting men I det store og det hele så var jo ikke de fire årene med Trump egentlig noe det innebar jo egentlig ikke et radikalt brudd I amerikansk utenrikspolitikk jeg har hørt et sånt intervju med Trump I etterkant av dette her og han skryter jo selvfølgelig av at hvis han hadde vært president da dette skjedde, så Trump sier han, ikke sant, at Putin wouldn't dare do this while I was president ikke sant, at det at da hadde han ikke turt det bare fordi Biden president at dette her skjer liksom. Ja, det spørs hvor mye vekt man skal tillegge nei, det tror jeg ja, hva skal vi si selvskryt skal man lytte til for det kommer fra hjertet ja, ja men det vel også alt hva din
hvis du skal spå fremtiden litt på slutten der, hva tror du vil skje med denne konflikten fremover nå? Hva er liksom endgame for dette her? Hva, i beste tilfelle, kanskje verste scenario, og mest realistiske scenario, kan du si, hva blir slutten på dette her? Altså det ser jo ut som at vi inne i en eskaleringsfase nå da. Med Vesten som gir stridsvogner til Ukraina. Og nå i dag så meldte jo New York Times at ukrainerne allerede har kommet med neste krav, som er jagerfly. Mm. Og både stridsvogner og jagerfly er selvfølgelig helt nødvendige deler av et moderne landforsvar. Så det er jo ikke unaturlige krav de kommer med. Men det er klart at selv om uansett hva man måtte mene om det er riktig eller klokt av vestlige land å gi mer våpen til Ukraina og involvere seg stadig sterkere i den konflikten på den måten, uten nødvendigvis å sette egne soldater på bakken, det ville jo selvfølgelig være noe helt annet, og da ville vi en gang være i en helt annen situasjon. Men uansett så ser det ut som at man er langt unna forhandlingsbordet, langt unna en situasjon der partene ser ut til å være villige til å inngå i forhandlinger. Og snarere tvert imot så ser det ut som at konflikten er inne i en sånn langsom, snikende eskalering. Og det er nok, ja, det er farlig. Mm. Man leker med ilden på begge sider her, ja. Det er det ingen tvil om. Jeg hørte en sånn analytiker, geopolitisk analytiker, noen sånn type titel, som sa at Vesten, eller Ukraina da, er nødt til å vinne denne konflikten her, er derfor Vesten og NATO er så interessert i å bidra og hjelpe til, fordi alternativet er at Russland overtar Ukraina, og det neste steget da kan vi ikke ha noe av, fordi neste steget da kan være at Russland har lyst til å ekspandere enda mer, og så gå inn i Polen og ta for seg litt andre land, Moldova, eller ta for seg litt NATO-land, da. Og den konflikten kan vi ikke la skje, fordi utfallet det er katastrofe og atomkrig på tvers av landegrenser. Så det kan ikke skje, så det eneste alternativet vi har er at Ukraina vinner denne krigen, og derfor er vi så interessert i å bidra med våpen og det som kan. Ja, det kan være mye rett i det. Altså, dersom Ukraina skulle tape, så vil jo Russland overta hele Ukraina og sannsynligvis også Moldova. Og resultatet av det vil jo være da at med unntak av Baltikum så vil jo de gamle vestgrensene fra sovjettiden være gjenopprettet. Men da ville man jo også fått, særlig hvis Finland og eventuelt også Sverige får lov til å bli medlemmer i NATO, så ville man jo ha da en grense fra Kirkenes til Svartehavet. Sammenhengende grense mellom Russland og NATO. Det er klart, ja, det vil jo være en grense som det vil kreve helt betydelige ressurser for NATO å bevokte. Mm. Å være militært til stede. Da vil du ha en hard grense på flere tusen kilometer gjennom hele Østeuropa. Så nei, dette ville ikke være noe ønskesituasjon, selv om kanskje Putin ville vegre seg mot å angripe Polen eller tilsvarende, så ville du jo virkelig hatt en situasjon hvor både Russland og NATO ville måtte bruke betydelige ressurser på å bevokte denne grensen her. For, hva skal vi si, frykten er jo faktisk også til stede på motsatt side.
liksom, en del av det som har utløst denne dype konflikten mellom Russland og Vesten, jo også at Russland I hvert fall påstår at de frykter vestlig aggresjon. Ja. Så dette ville jo være en kald, altså da ville man sannsynligvis, altså sannsynligvis ville ikke Russland angrepet NATO med det første, selv om de skulle vinne I Ukraina, så resultatet ville jo da være en sånn kald krig. Fastlåst kald krig over Fastlåst lang tid. Fastlåst kald krig uten buffersoner, uten gråsoner. Med konstant frykte for hva som kan skje hvis... Og hvor det da ikke stans står tusenvis av vettskremte 19-åringer fra Kirkenes til Odessa og sikter på hverandre hele tiden. Og hvor bare ett skudd nok til å starte 3. verdenskrig for alvor. Men hva løsningen på denne konflikten da? I din mening, hva er nøkkelen her til at alle bare går hjem og venner? Altså, det er vel I tillegg til dette scenario her da, som kanskje ikke spesielt lystbetont, så det jo det at Russland taper krigen, og at man gjenoppretter status quo enten før februar 2022 eller før 2014 for en saks skyld. At Russland bare slett bare taper, og at Ukraina gjenoppretter sine grenser. Det vil kanskje være det beste. Men kanskje det mest sannsynlige at vi får en slags uavgjort, en langvarig stillingskrig I Ukraina, hvor partene til slutt kanskje går tom for muligheten, ressursene som skal til. Går tom for våpen, for rett og slett. Altså, de går nok ikke tomme for våpen, men de går tomme for mulighetene til å påføre den andre parten avgjørende nederlag. Og da får du en krig som varer helt til noen ikke gidder mer. De sier jo at de fleste kriger må løses ved forhandlingsbordet til syvende og sist. Har du noe håp om det her? Det ser ut til å ligge langt unna. Det ser ut som at vi må gjennom mer krig før vi kommer dit. Det må bli verre før det kan bli bedre. Virker det sånn? Dessverre. Ja. Men tusen takk for at du var med her I dag på podcasten. Veldig spennende å prate med deg, og interessante temaer og tanker som vi sikkert kunne snakket flere timer og døgn om disse temaene Vi lovet jo seerne, lytterne, helt I starten noe om norsk politikk også. Det ble det jo ikke tid til I det. Nei, vi kan jo kjøre flere episoder. Her det masse temaer å ta tak I. Ja, det definitivt. Vi lever absolutt i en tid hvor det mye å snakke om. Ja, det gjør vi. Tusen takk for at du møtte opp. Tusen takk for at jeg fikk komme.